Nei, hva er helvete? Åja. Du bytter til den ene server. Hallo folkens, velkommen til Game on TK og mine venner. Hva? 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 Lillebror min er Jan Fredrik på min venstre side, og så har vi han Toa på min høyre side, og så har det Kim Remi på bakerste side. Det er ikke lillebror min. Det er kompis. Og så er vi en nest minste karen der. Jeg må ikke gjøre meg. Eller, jeg vet ikke om du kan gjøre det, men... Hæ, hva som skjer? Jeg bytter selv meg, fordi jeg har så jævlig bugg for det. Hvor du har... Jeg tror det er viktig. Jeg spawner opp på folk. Nå hvis jeg inviterer... Nei, ikke inviterer, jeg skulle bli med. Går ikke det an? Bli med i spill. Serven svarer ikke. Oppdater. Ja, okay. Ja, det finner jeg den, ja. Ja, bare ta og oppdater her. Litt øyeblikk, folkens. Litt tekniske problemer. Jeg hoppet for at du ut av deg i serven. Og igjen, du børner deg selv med å si at mamma har tekniske problemer. Pluss du har problemer hvis hun sitter og ser på den. Åh, nå. Nå. Jeg finner serven. Hilde meg. Kom. Ja, hallo, Kleva Gamer. Jeg vet ikke hva, jeg er først til å snakke. Ja, man har først downloadet models og alt mulig. Nei, du bare trykker hans. Ok, jeg mener seg da. Ja, skal bare bli med. Ja. Tom, det var jo ingen sånn der botter i Twitch, sånn der... Hæ? Sånn der bot, sånn der, hva heter jeg? Bot? Jeg husker ikke at det er sånn hjelpe deg inn i streamen. Du snakker om da. Hvis noen spammer, sier nei, noen sånne ting, takk greier. Jeg husker ikke hva heter det, sånn der... Nei, jeg kan finne ut, bare vet du. Må ikke du ha for høy lyd her? Tenk på mikken. Så han skrur helt av. Mikken min. Oi faen. Og så må jeg... Nei... Faen, ja. Det gikk du ut av. Ja, tydeligvis. Men jeg må ha audio. Music skal være helt av. For at hvis ikke spiller copyright, faen skal det... Holy shit. Sorry, bakke, bli med i spill. Rules, no ghosting, no RDM, no cheating, no hacking, no racism, sexism, hate speech. Vi tar jo all moro her rett ut av det. Hva? Ja da. Men du kan jo faktisk sette og skrive masse dritt, bare det er ikke en admin på. Men Tom, det er mye ut, Tom, det er bare sånne greier som du kan hjelpe inn i streamen, da. Staff. Staff? Ja, det har ikke noe staff. Staff. Det er sånn, det gjør sånn ingen kan... Hvordan faen skal jeg greie for det? Man blir populær nok først. Du, det er fyr som bruker sånn en fyr helt i annen. Ja, for det har jeg penger til. Hva er du her? Props eller hunt? Prop. Du kan ikke være prop. Jeg kan ikke være prop. Jeg må være hunter nå. Er det best potato? Hva er helvete? Close, helt nederst på venstre siden. Nei, det er jo... Jeg vet ikke hva jeg har blitt for noe. Det er en reklame ditt. Velkommen. Velkommen til Game on TK. Jo, jo. Er du en av de siste? Nei, altså. Please, wrong again. Thank you. En gang. Nei, det er ikke der. Jeg er en av... What the hell? Pevo restaurant. Nå er jeg på. Dude. Please, restaurant, please. Pevo restaurant 2. Please. Hva er den lyden? Please. De bytter meg. Jeg kan gjøre det, please, please. Jeg synes at du snakker. No shit. I just got you on stream, bitch. Ja da. Her er vi alle glad i hverandre. Mister... Jeg er ikke glad i hverandre. Kjipt akkurat det vi kommer inn på serveren, så... Men det er mye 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 mye. Mister Nyvold. Mister Nyvold, velkommen til streamen. Nyvold? Nyvold, ja. Nyvold. Jeg har besøkt på den, jeg tror det. Det kan være det samme, det. Jeg er bare glad for at du er på streamen og ser på de her rare folkene her. Jeg vet ikke om det. Hæ? Ja. Jeg vet ikke om det. Faen, jeg er stalker. Eller bare veldig proff. Ok, hvem er det? Og som igjen, som jeg sier alle streamene, så er Twitteren der, og YouTuben der. Og så er, skal jeg putte på Vine-linken etter hvert, men det blir ikke i dag. Eller hva jeg heter på Vine. Du må se på det, tror jeg. Nei, jeg må ha det nede i hjørnet, da. Slipp, jeg sier det så mye.
Jeg vet ikke hvor lang tid du brukte på det der, Tom. Hallo? Hvor lang tid brukte du på det greia der? Det ser hele bildet rundt, og jeg eksperimenterte i 5 timer på forhånd det lille ting. Og da så jeg på, hva du har, hunters eller props. Ja. Heldigvis man skyter. Men tok du prop? Nei, ja. Mr. Luke. Mr. Lockhart. Det er det. Lockhart. Det ser du ut, kjøpeste kroppen noensinne. Det var noe ærlig, ass. Kjellet har gjort det på laget 3. Nei, 2 han ble kjellet. Hvor er det? Her. Hvor er det ikke der? Mm? Du så noe på. Han metten? Nei. Åja, han. Der. I see you. Hvorfor er det vi der julet på henne? Hvis noen gruppe vi spiller, så er det Garry's mod. Hæ? Proppet. Han har lagt seg opp i søppelbøtet. Det er derfor jeg så. Det er noen som synger. Er det? Hvordan man chatter med folk sånn der G? Y. Y er det, tror jeg. Ja, Y. Ja, for å snakke med det. Det er ingen annen. Det er jo... Det er G. Hallo? Ja, jeg trykker på alle stavene. Det kommer musikk her. Du trykker det. Nei. Det er hyggelig. Å, han kikker. Fluffy guy dances. Nå skal vi begynne en date her. Beklager for musikken i bakgrunnen, men det kan være det samme. For at vi ikke blir copyrightet. For hvis det blir en sang som er en del av noen ting, så blir hele videoen mutet. Ikke bare den lille D-en, det er liksom bare hele videoen, og det er helt fucked up. Det skjedde før forrige gang jeg spillet av copyright music. Og det var slemt gjort! Første videoen min, klaget han på Facebook eller på YouTube. På andre, jeg hører ingen lyd. Ja, jeg. Hvor lang er det? Søker du at jeg ikke skulle si navnet ut? Hva? Søker du ut på deg syke side etter? Nei, det er etter navnet ditt, skal jeg si. Ja, men nei, altså når du begynner å streame litt. Sånn, ja, det var begynnelsen. Forresten, folkens, jeg heter Tom André. Men folk kaller meg Tom. Nei, jeg vet ikke. Og ellers på internett, så heter jeg Game on TK. Fort i fint. Hva er det du løftet til deg? Ja, vet du. Jeg sa det. Ja. Jeg sa det. Jeg vet du. Det er 2 tolstrå. Så jævlig det er bare... Nå. Det er ikke bommer. Jeg måske det er litt, tror jeg meg bommer. Du synes det er pepper rundt at du dør deg. Ja, hvis jeg treffer ting sånn. Hvis jeg vent back, så er det sånn at du ikke har... Så kanskje i gold var det jeg ikke har fått det sånn? Ja. Det er bare jeg kommer og oppdaterer til Geis med at til og med de som er props kan bevege seg. Sånn, hvis jeg tar bort litt. Det er bare ødelegg alt. Nei, kom gutter! Det kan jo være alt. Det kommer bare utstegn. Kjedelig. 99% sikkert. Det er ikke sånn at jeg så går gjennom det. Nei, det kan ikke. Jeg vet ikke, jeg kan ikke bevege på den. Nei, det er bare fordi... Bitch. Nå er det veldig litt. Det er kvært, det er kvært, det er kvært, det er kvært, det er kvært. Hoppa. Nei, ingenting. Det er så jævlig sengt, jeg bare... Hunters, ok. Nei, ikke heller. Jeg fant ikke mannskitt.
Ja, den er bra. Hvorfor? Jeg er på kjøkken. Du banan, du banan. Nei, ikke banan. Du banan er kul. Nei. Folk har meg i ånden. Så bare... Det var en grønn bane, men... Det er en hummer! Det er en bane. Kan jeg på ut utenfor? Ja, ser du meg? Hvor står du? Ser du meg? Ser du ikke meg? Nei, nei, jeg trodde du var inne i veggen. Bak der. Stoppen! Stoppen. Ja, stoppen, der. Ja, og så gjør du sånn. Kan du se meg nå? You are gone. Klarer du å se meg? Nei. Men er du samme plass? Så det er deg. Det er deg. Hæ? Det er stående, ja. Definitivt meg. Vi ser det bare til det. Hva er det? Magnus, så er det. Happy new friends. Jeg har ikke trykt for jævla mye på det. Sorry! Ja, oh, fuck it. Jeg har laget streamen som folk vil ikke vite at det skal være. Snur på kamera, så ser jeg noen. Men han er på vei helt oppe, så er det. Ja, han er så stupid, han går ut og slår på ting. Men sånn er når du snur rundt, så er det på vei oppe. Ja, det der er ikke det. Det er han ikke, han så helt til det. Ja, han bare ser han. Ja, han er tatt. Jeg kommer ut. Nei! Det var det, ring, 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 ring. Gud, du trykker opp toppen, så er jeg for faen. Det var det. I'm one with the wall. Hallo, Matskan. Oi, Mats Hegeland med deg. Velkommen til streamen, som du ser så spiller vi Prop Hunt, Elgarim, Small Prop Hunt. Going round and round. Som igjen, som kan jeg forklare, det er han som sitter og ler her nå og har artig med folk på Garim Small, heter Toa, eller Trond Arne. Tor Arne, sorry, Tor Arne. Da er han Kim Remi, lillebror min, nest minste, og så er Jan Fredrik som gikk på Donald. Nei, det er minst ikke bare. Så i dag så blir det litt sånn forskjellig gaming, ikke bare Call of Duty. Hva er det? Hva er det? Hva er det? Hva er det? Sier du? Ja, jeg husker det. Eller, er det han du snakker til? Ja. Snodd! Det var ett minutt igjen, altså. Nei, så skjøt jeg på like! Nei, så skjøt jeg på like! Åh, faen! Du kan ta fisk, du. Stupid! Og det er sånn, han tenker ikke på hvor vi hjelper av kompisene. Hva er det? Det er to stykk. Og det så jeg ikke noe en gang, den burde du ikke. Den burde du ikke. Åh, her kommer bananen. Nei, ja, ja, men vi har burgeren og bananen igjen. Kan ikke du vinne? Ja, dunke. Jeg kommer dum på fire! What's condemned, man skal ha? Åh!
Dancing Cheers. Alle folkene gjorde han. Han fant alle folkene, ja. Du mener jeg med at de fant han? Ja. Han fant deg, Sondre. Ja, ja, men det er jo min egen feil, at jeg ikke så at jeg stod med hagla, da. Han så rett mot deg. Nei. I see you! Hunter nå, Sondre. Ja, nå er jeg hunter. Predatoris! Artig å ha hunter. Det artig, altså. Master, hug, hello. Ja, jeg ser det. Sånn, det har du lært meg å ha. Har du lært meg å ha? Ja, det har jeg lært. Han lagde på seg rett framfor meg den i spåna. Hvem? En tromp. Oi, faen. Nei. Gjorde jeg ikke. Han er flatt her. Jeg tenkte det selv, men så var han. What? Det er da to sikker. Yeah! I got you, bitch! En skum ut. En pitteliten kan. Se, det. Hva faen? Jo, du tok han. Aha! Da var vi en igjen. Ja, og han var rett der. To. Hvor? Nei, det var på laget ditt. To, ja. Ja, for han ene livet. Hva er det? Han ene livet? Kan du ikke finne dem og trøp på din napp? Jeg hører sånn musikk i bakgrunnen, så jeg vet noe der den er. Nei! What? Du, fordi han bytte, han er ikke for liv. Ikke opp av det, ikke? Det finnes en annen plass som er en av de beste plassene på ikke spennende. Så den er da. Du så meg. Jeg får ikke til å hoppe ned. Du må hoppe på kontroll. Hopp først, og så spreng vanlig og hoppe på kontroll. Nei, nå er det for lite tid. Ta noe til å gjøre. Jeg kan ikke bytte noe, så kan jeg ikke skifte. Jo, skifte. Fan. Nei, just det fast. Det er ingen som får tak i det her. Tom, du er fucked. Tom, du er fucked. No shit! Han så deg ikke, du. Han så ikke deg, jo. Han er brain. Oh my god. Tom. Ja. Der. I'm a Pepsi bottle. No one will see me. Da kom jeg sang. Og igjen så må dere bare spørre spørsmål om uansett hva faen kan det skulle være. Han toa, han er den reneste Google, hva er det? Han er veldig godt æsj. Av masse forskjellige fakta. Vil du ha sett det her på deg? Hvor mange minutter er det? Nå er 3 minutter og 31 minutter sikkert nå. Tror du de greier å finne med? Nei. Jeg håper de bruker bare granaten på idioti. Jeg henter meg en mann. Thank you. Det er ikke bra. Jo. Sånn. Det var ikke samme tone for alle. Jeg må bare si at det ene filmet var litt lignende. Monster! Så må du ikke vise logoen her. Ja, jeg vet det. For da tror de at jeg sponset. Jeg er ikke sponset av Monster, altså. Så. Jævla tøff hvis jeg har vært det da. Åja. Jeg er cola. Coca-Cola. Må vi se. Hvor er han fra hans? Og så viste du ikke... Det er så farlig at du viser. Ja, for blir... Helvete! Må jeg sette den der oppe? Høy faen! Høy faen! Nei, jeg står der fortsatt, jeg liksom beveger meg. Så der ser jeg... Fire! Oi! Topp! What? Hvorfor er det sånn å lage... Ja, men når du skubber ned, så står jeg her alene, og det betyr at bare en er liksom sånn stor, ikke sant? Velkommen til streamen, alle nye. Med det gamle kjente. Nå må kanskje fikse opp på den titelen. Hello! Tom! Hæ?
Jeg skulle så ha litt video av det her han holder på med også. Nei, du må lage YouTube-videoer på sammen. Det er ja, men da må jeg ha noen å spille sammen hvis jeg skal lage YouTube-videoer da. Ja, han må finne en annen. Ja. Ikke så mye. Ok, det her begynner å bli kjedelig. Ja, gå litt da og ta en annen plopp. Hvor mange faenskap er det igjen der? Ta en banan. Du må bare... Der. Aha! Banan! Elo banana, elo banana! Hui! Ja, du kan dø. Oi faen, det er to sikker du kunne. Hui! Lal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 
Du bomma! Nei! Take SMG and press like... Skal vi se SMG? Batman! Oh man, oh shit! Nei! Beklager hvis jeg roper inn litt, så skru ned gamen litt. Hvis du bytter våpen til nummer 3, ja. Og hvis du høyreklikker da, så skyter du en noob-tube. En noob-tube? En noob-tube. Skyter en sånn. Ja, faen er minnet, men det er faen noe sånt. Hva er det da? Nei, jeg tror ikke jeg har installert det. Hva er det da? Bra bilde. Har du sett? Fikk du den? Bak veggen? Bak veggen? Kaffemaskin, kaffekopp. Your house is haunted. I said like... Yo. Check open. You got the laser cannon, bitch. I shoot that now. Det en plastisk bakgrøp. Ja, jeg vet hvor du... Ligger her inne. Det var fyr! Og random bokser bare smekka til. Du, han var inne i veggen og... Jeg vet det. Det er ikke. Hvordan bruker jeg granater? Og du heier en, tror jeg. Nei, ikke, du har tre. Okay. Granata! Du har med den også, tror jeg. Fuck that shit. Burn, bitch! Det er jo så oppe der. Ja. Hever bort litt.
Før børn bed. Toa tog livet. Excalibur judges you. Goddammit! Her er det. Hvorfor er det opp igjen? Det er ingen som ser på det, Tommy, tror jeg. Det bestemmer jeg helt selv om de skal se på eller ikke. Hva sier det? Ja, altså. Mats Gland, det er ikke han her. Mats Gland, det er du ikke til stede. Jeg kan ikke se han. Hva er det? Hva er det du ser nå? Et lite øyeblikk. Nei. Jeg var der. Ja, ja. Men du er til stede her. Nei. Om jeg greier å se hva han. Spennende. Kom igjen. Kom til. Nei, props. Ja, bra. Ta to pokker. Hva er det som må være det igjen? Du, hvorfor gå opp? Hva er dopapir? Du, Tomler, fra den vinkel ser det som du har, du er krus. Sånn. Du er do. Er du blir det større på dopapir? Er det liggende? Kom! Prøv å bli et do. Du kan. Det var en annen bane. Det var en annen bane. Jeg så en hummer. Er du her eller dame? Jeg har ikke pering. Ja, det er som en jeg er inn på et klosett. Nei, jeg skal høre det. Jeg skal høre det. Jeg skal høre det. Da får vi bo. Å, det kjenner de. Det kjenner de. Har vi sikkert. Hva er det kostet du er? Jo, det er det store. De store? Ja. Dude! Dude! Din motherfucker! Du sa det feil. Du, hummen! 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 Sorry. What does the fuck say? What does the fuck say? What the fuck say? Begynner faen å sønge sammen. Det var så drithøyt, så hele butikken hørte det, og alle snudde seg der, sto jeg. Da skulle du bare... Heldigvis så holdt jeg ubarnet på ett år siden. Da var det unnskyld. Jeg fryser. Sjekk på han, faen. Sjekk på han. Fifi. Han vil prese. Ja, han blir... Han blir ikke så bra. Og han ser ikke! Dude, jo. Jeg tror han ikke så det var blomster på. Ja, samme det. Dude, som ikke så det var blomster på. Det gikk rett forbi han. Ja, og du sto i lufta, så er det en stol på han. Nei, han ble en stol. Så get on the ball! Klink. Are you on the ball? Kan du finne han ute? Vi kan se navnet hans, ikke sant? Åh, han er pulsa! Hvor? Se! Han er pulsa! Han er inne i kassen og ser inn i kassen. Så ser du. Så ser du bare en sånn bjørt pulseflekk. Der! Du er litt for langt. Get on the ball! Det er chill! Yeah! Run away! Blomster nummer 2, tror jeg. Er du bra? Der inne. Der, så den som rør litt. Jupp. Der, spør jeg. I'm inside! Jeg kan gå fint. What the hell? Det ligger noe på bilen her. Ja, men det er ikke en propp. Please come again!
Men kan ikke du gå på taket? Det er da Simpsons, jeg ikke. Hæ? Hvor kan du gå på taket? Nei, det er ikke den banen. Det er noe stort større banen hvis du går på taket. Flesten er litt opp på flesten. Finne måter å barbere neglene. Eller barbere neglene. Kleppe neglene, mener jeg. Slipe neglene. Trygg. Nå så er jeg oppreist. Hvor du skal ta støvende fra? LIVOR DRAGONS! Come on, Sackler, leave my battery. Det er ikke bare det, men det er game-volume, det skal vi ned. Han er litt kjedelig, han står på en plass i en kvile. Han er pølsen som går litt, han er for lite. Vant du? Ja, det er vi. Hæ, er det at du er ute her? Du er ute. Nå plenner jeg. Nei, bare trykk escape. Nei. Vi vinner nå. Ja, jeg er noob når det kommer til Geir som måte. Ja, nei. Det var det jeg skulle komme og hente med... Det er en god brest lenger, så jeg har fått. Sett oss lenge. Kan man ikke skamme småbrødre? Åh, det er bildet der. Sikkert! Samme fyren igjen. Hva da? Jeg drepte han med en gang. Åja. Er du galt det? Hva skal jeg hente? Chili nøttene i skapet. Det var to stykker der. Og en... Men du likte den. Ok, det er så fyr. Du får gjennom den. Hæ? Hæ? Nei, jeg skal ikke ta med tequilaen. Det er faktisk det, fordi jeg ser... Hvorfor klarer du ikke ditt? Hei! Jeg åpner den, jeg tar ikke... Alt. Alt, ja. Du er det, ja. Jeg vil ikke sende den ute. Send med bordet, du. Send deg støvende bordet. Takk. Jeg har vært litt mer kjent med de mapsene hvor ting sto, så kanskje det har vært litt bedre. Ja, jeg fikk grenades. Duft. Det er faen ikke spise om chili nøtter, mener jeg. Hæ? Dere hadde egen snacks med dere, ikke det? Jo. Jo. Jeg tror du hadde nesten alt. Nå beklager jeg, jeg følte meg på chatten. Jeg har en PS3. Men jeg står ute i stua. Har du PlayStation 4 også? Jo, jeg har PlayStation 4 også. Og Xbox. Og Xbox 360 og Xbox One. Og PlayStation 2. Så PlayStation 2. Og Nintendo 64. Og Nintendo 64. Og Nintendo Wii. Og, ja, også Wii. Og ikke et. Og så har jeg Nintendo DSi og Nintendo 3DS. Så tror jeg har en Game Boy Color en plass. Så har du også en telefon en plass. Og så en siste. Og så har du en PC. Ja, så har jeg en PC som sitter og ser på nå. Hva med telefon? Ja, så har jeg en Samsung Galaxy S4. Ja. Hvis det er så jækla nøye. Så har jeg en mamma. Så har jeg en mamma. Jeg får endre håpe at jeg har. Nei. Var det ikke det? Nei, det er... Jeg var stor liksom sånn. Stille. Oi! Og vi er du død? Ja, så lengte vi selv. Ja. Ja, ser? Tom? Tom? Har dere? Jeg har. Hva? En vei! Tøft. Og det er bare du vi skal spille sånn. Wow. Om jeg spiller wow? Wow. Som jeg vet, nå skal jeg ikke spille på PlayStation 3, nei, for jeg har egentlig ingen interessante spill på PlayStation 3. Jeg har en del, men... Ikke masse. Jeg må først finne hvordan jeg skal få til lyden. Det er det som er problemet. Med Xbox-spill også. Jeg har mistet deg i nødvendig å være på Hearthstone. Jeg skulle se WoW. 89. Lite øyelig. 89.
90. Og så har jeg 200 serverer som er helt stappfullt av 90. Oh my god. Hardcore. Så har du spillet siden det kommer, tror jeg. Ja. Hardcore. Gå inn på folk. Service. Nei, jeg har ordentlig bare sett for det. 50 euro. Har du brukt 50 euro på 90? What the hell? Nei, jeg har ikke gjort det. Tomre, faen meg har gjort det. Hvem da? Nei, du kan gjøre det. Tomre, har jeg fint hår? Tom, har jeg bra hår? Ja, nydelig. Nei, du styrker som har det. Hva spill har jeg? Nå spør du om godt. Mange. Jeg har alle God of War spillene. Jeg har Lollipop. Chainsaw, og så er The Last of Us, det er egentlig veldig bra spill, og så er Batman, Arkham Origins, og så er Watch Dogs, og så One Piece, Pirates Warriors 3. Kanskje vi kan spille. På PlayStation 3. Det må bli en senere tid, for i dag så skal jeg prøve å streame på PC. Det var meg jeg skulle prøve å streame på Xbox One nå, men... Det kommer ikke lyd. Er det vanskelig uten lyd? Ja, det ser ikke bra ut. Skjøt deg, fem for skjøt. What? Hva? Det koppet som bare var ute her. Så du tok den. Yeah, du vant for dagen. Yeah. Nei, men dere tappte. Nei. What? Nei. Det der er maps. Ta CS Office. Hvor er den? Den? Ser du ikke hvor alle som hamna? Brum. Jeg vil ikke noe spilling på PlayStation 3 eller Xbox One eller noe sånne greier, da jeg må først finne ut hvordan jeg skal få til lyd og greier på først. Pip. CS Office. Ja. Det er en CS på meg. Hater CS. Ja, men det er bare meg. Nei. Det er ingenting med CS. Ok, jeg hater ikke CS, jeg bare liker ikke... Connection problem. Jeg vet ikke disconnect det. Jeg bytter opp i banen, eller? 26. Mange shit. Så du begynner å laste ned igjen. Hæ? Nå begynner å laste ned mappen igjen. Hvilken map er den? CS Office. Hvilken det? Fra CS GO. Ja. Åh, CS GO. Beklager at jeg gjent... Som en remake av... Beklager at jeg gjent av meg. Det er ikke meningen. Tondre, hva skulle du være? Propp? Nei, skulle være meg skyld. Vent der. Kan ikke være noe annet jeg henter, så... Ok. Hei! Å, nei! Ja, du er en prop. Dude! Ja, det er på grunn av vi ikke har lastet ned mappen. Du er en stor error! Ja! Hei, så på! Jeg har YouTube-kanalen, står nede i description rett under. Skal jeg fortelle deg hvorfor det står error og alt sammen med Lilla? Nei. Ja, fortell, kom an. Det er på grunn av at vi ikke har lastet ned CS-mappen. Tror du det blir lastet ned automatisk? Nei, men vi lastet ned Garry's Mod-mappen, men ikke CS-GO-mappen. Så jeg må ha CS for å spille? Egentlig så må du ha det, men du kan gå inn på nettsiden og laste ned alle mappen. Good. Ja, så jeg får så finne en annen sak. Så nå kommer han å være... Det er bare liv. Nå er han en error. Jeg skal finne. Ja, men det ble en svær error. Vi får en annen ting som heter... Kanskje ikke en film, da? Still en metro på gulvet. You can't pass me. Sånn. Følger jeg med deg, eller? Nei, du må skifte av. Ja, han vil jo få dette deg. Det blir en så stor error. Jeg vet ikke, jeg synes det var tøft, da. Det var artig. Jeg har gått perfekt i bakgrunnen. Dette er Contrarius, du. Det er en sånn... Utrolig artig map. Hva er det for noe? Ridiculous gaming? The Death Run. Ah, ja, det har jeg sett på Venus og Wildcat og det gjengen holdt på med. Ser du på Venus? Ah. Selvfølgelig ser jeg på Venus. Han har 4 millioner subscribers, så det er 4 eller 5 millioner eller 6 er usikker. Jeg ser bare på 3 millioner. Du har 7. Jeg kan sjekke, Tomre. Han PewDiePie, han har hvor mange? 35-34. Hæ? Jeg ser bare på 3-7. Jeg ser på alt for mange kvinner. Jeg ser på veldig mange, gjør jeg. Fire med meg. Ser du på meg? Nei, du, han er... Du, Tondre. Han er 9 millioner.
Han har 9 millioner. 9,5 millioner, egentlig. Du må tenke på at meg, men mesteparten, de har sikkert 2 YouTube-kanaler, eller 3. Jacksepticeye. Og han... Jammermars. Jammermars, ja. Hvem er? Det er en YouTuber. Ja. Det skal du vite. Da har han altså nesten 10 millioner har han vært. Hello Game on TK. Current map, Death Run, Prison Break. Vet du om det ser ut? Yay. 200. Har ikke sett Prison Breaking. 200. Ikke heller. Må du ikke til det heller? Ikke heller. Jeg har sett det mot 200 lyres da, ser du på han? Ja. Bra. Men du må ikke sette på han. Nei, jeg skal bare sånn. Jeg spilte det mest. Han har 3,5, jeg tror. Åh. Svampebåt. Svampebåt. Jeg har lyst til å velge meg selv en karakter, hvordan fanker jeg? Jeg har en Shrek henne på plasset. Ja. Han har fluffy sånn som meg. Jeg vet hvor du har ikke det med... Nei, jeg vet ikke, det er det jeg mangler. Det er svære i huet. Du skal være Luigi, det er han, altså. Ja, jeg kan ikke fange meg. Det vil være noe ordinært, bare meg. Han bare meg, liksom. Ja, bare... Jeg må finne, jeg må prøve å se om det ikke greier å finne opp på en egen karakter til meg. Du bare lager. Bare lager? Ja. Ja! Tror du de får tak i alle? Du lager jo ikke sånn. Jeg husker, det var ikke en fyr som var han Jay på eventyr. Man kan, skal jeg prøve å lage med Freddy Krueger? Jeg elsker Freddy Krueger, jeg vet ikke hvorfor. Jeg har ikke det. Hvem er det? Alle filmer på DVD. Jeg elsker de der filmene. Bli med da. Du skal få låne. Velkommen til streamen forresten, alle dere. Vi klarer hvis jeg ikke følger med streamen, jeg bare chatter med dere samtidig som jeg chatter med resten av folk. Ja. Ikke sant? Det samme blir underholdet. Selvfølgelig. Det er så tungt. Jeg håper at lyden kom med, for det var en god del ting takk som skjedde. Jeg prøver å legge det. Jeg driver liksom legger det her opp på YouTube og greier. Sånn at andre folk kan... Ja, du hører lyden nå, ja, på den her live. Men det er liksom legger ut på YouTube. Ja, men jeg bare tok det her. Nei, sånn. Du kommer inn, eller? Det er artig, du, Tondre. Error. Jeg har fortsatt error her. Ja, men det er ikke noe vi ser. Du er fortsatt bare sprengt. Å, det der, jeg ser... Hvis ikke jeg så henne, Anna Panda, Jakob, Darty, Danny, jeg tror det var det. Åh, hva heter henne? Nogla. Nogla? Jeg trodde først det var Nogla. Å, det var jo så kult, liksom. Anna Panda. Anna Panda. Hallo, Anna Panda. Nogla, han heter på Gersmo, heter ikke han det. Det er Amazing Nogla, jeg greier den. Jeg er så tykk til å gå opp med. Nei, jeg tror ikke jeg vet hva han gjør. Men hvordan i svarte greier vi får bort errorene? Da må vi laste ned, som sagt. Masse maps. Packs. Hvor lang tid inn. Hvor lang tid går det? Det tar ikke så lang tid. Tror ikke jeg heller. For det er jo bare sammenpresset, altså det er zip-filer med maps til CS, og maps til Portal, og maps til... Alt mulig. Man skulle egentlig ha gjort det før man begynte med det, da. Åh, ja, han ble nødt. Ok, han var det. Ja. Jeg så hørte det var et skrik. Vær med. Hvilken? Det er jo selvfølgelig alle Marvel World-fener. Ja. Hva enn det gjør. Ja, det er en som har lyst på Rooftops Final. Og så er det lastene på nytt, ja. Hvis vi ikke har vært med, så må vi lastene på nytt. Getting add-on. For å håpe at det ikke er add-on. Jeg gjetter det blir, da. Jeg håper ikke. Det er veldig fremme. Kan vi holde kryss på det, håper jeg. Det så du jo når vi spilte proppen. Det var jo enkelte nettet, det var ikke noe error. Nei. Ja, det er Garry's Mod ting. Ja, det er Garry's Mod Maps. Yeah. Careful, I have 10 bucks trim, he will protect me. Ja. Yeah. Copyright Deluxe, jeg må ikke pleier. Neida. Han, Mark, spilte WoW. Han vet han spiller WoW først. Ja, men han krasjede selv. Jeg vet det på en annen. Jeg vet, jeg så det på... Og så fikk han aldri sammen til å lide ut av seg. Jeg så såpa, det var sånn... Wiii! Han så bare en million folk såpa utenfor å døde. Jeg så den samme.
Bare til jeg var in game og så det. Åja, du så i game nå. Ja. Så du spilte når det skjedde? Ja. Så det skjedde deg også? Nei, jeg stod og så på. Jeg hoppet faen ikke ut derfor. Så ikke vitsen jo skal ta livet av seg, bare fordi han gjorde det. Hva han sa, follow me with your minions. Ja, det var sånn der greier. Ja. Så du har sagt, oh, I have so much power! Han lagde jo en level 1 troll, så han sprang fra starterplassen til Orgrimma. For så å hoppe utenfor klippen, og så stoppe streamen. Ja, det var en stream han fort til det her, den der Death Town, var det det? Døde byen. Ja, den du sentte. Ja, den. Da prøvde han også å krasje serveren, men det kom seg til å bare legge noe inn til svart. Hva er det? Ja, error. Det er error, det er jo. Det er der banen, ja, ja. Men, ja, så er det ikke error. Super Mario! Jo, i noen plasser var det. Ja. Men det var sånne ene små plakater, tror jeg, what not. Ja, plakater. Jeg tror det er portalet, jeg tror det er... Dette er jo Mar... Lite øyeblikk, jeg skal bare... Mario, ja. Mario, Mario. Vi vet om nesten data raskere enn din. Nei, nettet. Åja. Jeg bruker jo kabelen. Ja, jeg bruker... Trådløs. Ja. Trådløs adapter. Heller, så... Yay! Vet du om det er med... Du er der! Tom! Hvor mange spill hadde du på Xbox One? Det er bare Call of Duty. Har du noen andre spill? Tom. Ok. Hva gjør du? Tror jeg endrer titelen her. Update! Beklager, jeg må bare oppdatere titlene. Hva kan du tenke på? Hva er det starten? EI! Bitch! Oi, du drepte meg! Du døde begge to! Du drepte meg! Og du drepte han! Du døde begge to! Ja, vi begynte på det ikke. Hva er det? Flaks! We are here! Du vet at du burde ikke være i første som var ut. Faen! Exactly! Derfor! Jo, det er første som var ut. Det er spørsmålet veldig raskt da. Veldig god i et annet. Faen, jeg respawner ikke. Nei, du må være tilbake her. Er du som er fremst? Jeg tror det. Ja, så hopp. Ja. Han går med. Han feilet veldig. Åh, du er døv hvis du går frem. Faen! Sa det. Du så på at han brukte deg. You die. Jeg sa det. Jeg husker den banen. Jeg husker den klubb og skinka. Jeg husker når det var noe som de spilte den banen der. Super at han... Han var Hitler med et... Her var Hitler på. Tom? Hva? Han har Hitler med brekkjern i en høy. Ikke en positiv ting. Hvordan er han har Hitler duden? Trykk musa. Med bind for øynene. Ja. Det er han. Trykk på alle knapper. Nei, det er just who I am. Så det er så. Han trykk på alle knapper. No mom, I can't pass, get out. Det er så ringen vi gjør. Åh, ikke du. Nei! Åh! Nei! Så bare til å komme tilbake. Please respawn, man. Gikk tilbake. Nei! Ja. Dere tappte. Nei, det er ikke igjen. Hva kan du tape i det her? Det er bare å gå og tue. To sikker igjen. Nå, men det her, du... Oi, det var en sånn... GOMBA! Du tappte runden med deg. Sånn, jeg slår den i trynet. For å få den tilbake, det er bra. Sånn. GOMBA! Fuck you! Åh, han hopper langt. Ah, husker han, det var Mini Lab som sa Goomba, fuck you. Nei, det er Wildcat. Ja, Wildcat var det, ja. Bare på månen, så, ja. Så står de der, så fucker det til, så bare kommer en Goomba, så bare Goomba, fuck you! Det er veldig bra. Så det var en annen video, han visste hvordan vi gjorde videoen, og feilet mange ganger, altså. Det er veldig bra. Han gjør, han kan gå ned, men... Du kan ikke spørre meg hva han styrer, han er ikke meningen, han skal hit, er ikke meningen, han skal komme hit, og så... Nei, han skal gå litt videre. Nei, han ser. Ja, men han døde, for han gikk mellom de. Velkommen til folkefesten for en... Så du kan hoppe, jeg kjenner ikke sånn, noen kan hoppe helt over der, jeg kjenner hvordan du klarer meg. Aha! Åh, først når du kan komme så langt, André! Kjeften på deg. Goomba! Fuck you! Slå tilbake. Hit that forehead. Whee! Åh, åh.
Pass på ikke dette mellom sprekken der da. Nei! Men helvete, jeg kunne komme opp! Du må holde inn... Ok, nei. Ok, kenter du opp? Åja, du er ikke kommet der lenge. Nei, han sleit. Han mistet hoppet. Hoppkort. That's real money rain right here. Hvorfor er det vanskelig å hoppe for deg? Nei, det er ikke hård! Det er problemet med knappen. Oi! Nei! What the hell? Hva skjedde? De der skjellene er beskøtte. Beklager ropingen. De skøtte rundt. Det var du da. Ja, han bare ble sprengt ut i... Det skjedde med meg, da. Ja, det var de der skjellene. Det var så bare BOOM! Oi, sorry. De der skjellene. Han er støkk! Hvem? Han er panda. Han er hæ? Han er panda er støkk. Hvor? Er han det? Sikkert bare ro. Nå må han ikke en pause, get out. Det er en fyr som heter det. Nei, jeg ser det. Så, Tom. Kom. Sikkert jeg. Oh. Nei, ikke så tror jeg det er. Jeg tok li av mange. Du tok li av. Nei! Du har tatt alle. Alle døde. Nei, det tog sikkert. Ok, to igjen. Hvor mange er det med i en bane, egentlig? Det kan være så mange som nesten... Mulig. Mest jeg har sett Robert på verden her, så bygget det bare om 10 stykk. Faen, nå har dere sendt meg på Facebook. Trøft du er på alle. Beklager, folkens. Litt øyeblikk. Jeg ble bare fått makt av det hele tiden. Really? Jeg tar en hashtag og legger det ut på Twitter. Jeg ser. Hæ? Hashtag og legger det ut på Twitter. Tom, når du var i det? Why? Så dere ser. Jeg vil ikke ha. Han er Freddy Krueger. Åja, da ble Tom er jo glad nå. Hæ? Jeg er jo glad, Tom, når jeg sa at du er jo Freddy. Men hva heter den her? Men legg det ut på Instagram eller whatnot. Jeg har det ikke, men bare legg det ut. Bra. Ja, det er artig. Det er veldig kult. Den igjen. Den der jeg får. Ok, jeg skal... Sett du ikke for mer på meg? Sorry. Nei, jeg tenkte på deg. Og der! Beklager, jeg så hater frem her. Jeg får noen bilder som lillebror min hadde klept inn huet mitt på. Det var veldig kult. Du vant med det, eller de? Lite øyeblikk, jeg skal vise. Vi viser bildene etterpå. Ok. Nei! Jeg kan vise dem nå. Åh, hva er det jeg har tatt opp da med? Hadde jeg ikke lagret dem? Du måtte logge inn i en safe. Men hva er det da? Ja, jeg skulle bytte det. Hæ, og legge det der? Sånn, jeg skal få en nytt bilde. Hvordan er... Ja, det der er sønt. Her blir man sønt. Kids. Du kan se begge to spader. Hvem som er best? En i sin kropp. The fuck? Det er Dan. Og han får opp. Han får opp. Så han er sugt opp. Sugt han. Kan vi se? Ja. Det er bra, det var forhåpning, ikke? Der har vi. Ok, Tomre. Du har Tomre, ja. Han slutter bad. Når vi ser så har lillebror min... Talent. Klippt huet mitt på en Freddy Krueger. Han vet at jeg elsker Freddy Krueger, så det var jævlig artig. Det er jævlig bra. Du tok seg ut. Og han vet også at jeg er veldig, veldig glad i Naruto. Fordi jeg som elsker anime, så... Jeg har til og med to figurer av Naruto-serien. Det er greia han. Han klippte huet mitt på kroppen til Naruto. Ikke akkurat perfekt match, men det kan være det samme. Jo, det er sånn helt perfekt. Naruto er også... Åh, jeg har en så å si alle der ute spillet bortsett fra noen få. Men det siste jeg kjøpte nå, det heter... Åh, Naruto Storm... Ja, ok. Nå er vi tilbake til spillet. Velkommen til folket, forresten. Ikke... Nei, ikke gå, ikke gå. Han vet ikke. Fuck you! Åh, klart det! Ingen hadde den da, oh my god. Alle ble død på starten. Nei! Fuck you! Fuck you, Goomba! Nei, du ble død på starten. Oh my god. Broadcasted language. Norsk. Åh, jeg skal ha mye som jeg er. Norsk? Hæ?
Svorsk? Svorsk. Svorsk? Svorsk. Svensk-norsk. Svensk-norsk. Okay. Og en igjen, takk for det med. Jeg har vært en lærer på videregående som kalte svorsk på svengelsk. Svengelsk. Svensk-engelsk. Jo. Engelsk. Seriøst? Ja. Elev var bedre enn lærer. Mm. Det pleier å være sånn. Og hva tid var det? Andre videregående. Nå vet du ikke. Nå vet du ikke. Det er ikke meg. Jeg har ikke noe ting. Boom! Hvor er det du jobber? L-team. Hæ? L-team. Ok, han er elektriker, han kan elektrik kick your ass. Gi meg pølser og to P1, 2,5 skal vi snakke ut. En pølse og en. Og to ledninger, to sånne ledninger med P1, 2,5, eller 2,5, for da. Jeg steker pølser med strøm. Hva er det som skjer? Hva vi skal, hva er det som skjer? Nå gjør meg. Hva forstår du det da, men? Nå må vi se. Aztec. Hvordan fungerer dette her Dota-greien? Geomantikken står her. Dota-greien funker som alle, så nesten det samme som LOL. På å si samme systemet. Det er ikke på starten her for meg. Vet du hva? Jeg har ikke lov til å streame noe med Heroes of the Storm. Fordi det er ikke lov til å stå an for. Jeg vet det. Det er jævlig kjipt. Ja, det er ikke noe du kan med. Det samme skjedde jo, men... Jeg går i Storm. Ja. Åja, det er sånn, ja. Hvorfor står det hvor? Nå kan man få dotaen til å klemme, eller... Hva er det ikke? Klem. Det er sånn. Nei, Steam. Det er Steam, jeg vet ikke. Ja, men det er ikke det. Nei, jævlig. Jeg ser ingenting. Du kan se blokkene, alt sånt. Ja, men hvis jeg gjør sånn... Ser du blokkene, du? Ja, da var det opprettet, da jeg treffet den. Jo, jeg ser det egentlig. En. Nei! Faen. Se, jeg så det. Hva er det? Jeg så det. Jeg kommer her for lenge, jeg kommer for en gang. Jeg ser hva folk som hopper. Jeg tror ikke det er vitsig å prøve på det. Herregud, øynene mine blir jo uedelagt. Ja, det er min. Hva er dere syns? Det er lys der enn der. Nei, hva vil livet? Ja. Satan. Vi prøver på noe. Men da? Hva da? Vi kan gjøre sånn her. Samfunn. Local network. Så det er samfunn i Dota. Start new game, find out the add-ons, demons, add-ons. Freddy Fresp. Jeg glemte alle lasten av den der. Hæ? Den der. Freddy. Ja. Spill, ok. Death Run. Du prøver bare meg og deg med Death Run. Du blir fett hjelp. Hva i svartighet av det her? Ja, hva vi har. Level 1 er så klart i... Ja. Eller ikke det igjen. Det er fint. Jeg er venn med deg, det er derfor det viser så. Jeg er venn med deg gjennom Steam. Ja. Og du har Dota gjennom Steam, har du? Ja, da er vi venn med på Dota. Dota 2. Nei, jeg synes det er alltid navn Dota. Dota. Hvor er kanskje? Det er fint. Det er et våpen. Våpen. Ja. Veldig rart. Du kvitter. Og så kvitter jeg ut av hele. Ja. Eller gøy smått. The hell? Wow, det er tools. Tools. Har du Bonnets? Ikke på PC, tror jeg. Bonnets 2 eller Bonnets 1. Training. Tror du ikke jeg har det på PC, eller? Jeg har bare det på Xbox. Og jeg må komplette sånn treningsgreier for oss da. Gjør mer. Ok, jeg må sjekke hvordan det er totet. Nei. Jeg har mange spill. Ja. Hvilke spill som... Men samme som meg, det er det som er spørsmålet. Ja, jeg forstår. Hvilke spiller ikke du bare som det er... Jeg spiller ikke bare, det er selvspill. Ok. Som noe. Her er det en ganske kjipe mat å kjøpe med nytt. Hva da? Godt. Ok, de vet min nose.
Og så har jeg prøvd å skrive koden der. Det er natta. Åh. Så det der var sånn, det der er sånn, når du kjøpte den, var sånn, nå har du kjøpt ut datan for å lese helt klart. Ja, kjøpt, det kan ikke koste. Sånn. Ja, sånn her. Nei, vet du, når du kjøpte den først, så er... 3400. Ok. Men, du har det. Nå er det jo 3400 bare hovedkort på prosessen. Masse, hvordan skal du huske det? Masse? Som ja. Som i en masse? Ja, masse, som i masse. M-A-S-S-E. Hvorfor kommer det så mye rødt her? Fordi da... Hæ? Engelsk. Sikkert. Ja, legg det til ord. Hvorfor går ikke her? Står det der som skriver? Ja. Hva husker du det her? Sånn, Dota. Nå må jeg ikke muse det, jeg tror jeg... Oi. Sånn. Skrålysen. Nå vet jeg, vi er glad over at det ble litt sånn stopp med gamingen her. Vi skal bare prøve å finne ut hva vi skal game i dag. Slipper vi å være utenom hva, eller? Det ser så rart ut. Det ser veldig ut. Det er derfor jeg ser Amokal skaffe seg kolt ut i den svårfri. Hvem? Nei. Ikke? Nei. Nei, han liker Battlefield. Han liker Battlefield framfor Call of Duty, så. Ikke Battlefield. Det er en Pokémon. Har du sett at det finnes Pokémon på stedet? Hva som er ekte? Third person? Nei, first person. Pokémon. Hva er det? En ny ting. Det har du ikke prøvd lort. Se, da har du prøvd. Nei, jeg tror jeg skal gå rundt frem. Ok, hva er det jeg gjør? Ok, ingenting har du kunnet gjøre. Det legger veldig mye, fordi at jeg har sugen data. Det er veldig, denne, føler du denne banen har sett større enn, ja, lol, ja. Nå. Hold momentet på, kanskje. Her? Hva kommer til å skje? Åh, sånn der, ja, det har jeg sett. Third person. First person. Ja, da, kanskje. Det er litt jo. Lyden. Nei, ikke lyden. Kremi! Lyden! Av! Ok. Hva er det her for noe? Screenshot. Jeg tok bildet, det skal du... Slutt. Åh, det er så fint det. Hva skal du spille da? Jeg husker det var en band. Nei, hva skal du spille? Jeg husker bare band og cash. Velkommen Safirio til streamen. Vi har ikke Borderlands til PC. Ikke til PC, dessverre. Ikke en gang. Nei. Ikke to. Jeg har Banished og Beast of Prey. Og Bloody Good Time. Det er det jeg har på B. Men, nei. Ellers har ikke jeg noe. Jeg har kodd. ME2. Ja, da må jeg installere det. Men jeg bannet det i hvert fall. Why? For at jeg brukte mod. Sånn at i stedet for bare å spille Team Deathmatch og sånt der, så spiser jeg det opp med for eksempel Alien vs. Predator. Really? Der hvor du får og sprang med kniv hvis du var alien. Og så hadde du sånn... Mappen var helt mørk. Jeg så Predator, så så du bare en meter framfor deg. Men du hadde sånn... Thermal vision og så... Eller når du sikk deg inn... Lite av det. Vi har det veldig bra. Vi driver bare å finne ut hva spillet vi skal spille. Men det er det vi ikke finner ut enda. Jeg prøver å finne ut hvordan dette spillet fungerer. Vi har spillet litt Garry's Mod. Jævla artig. Men vi må laste ned alle mapsene først. Skal vi gjøre det? Det er noe for det her. Ja. Ja, det er lurt. Hvis du skal spenn bruken. Hvor er vi igjen? Try again. Det ser helt akkurat ut at den er. Hvorfor skal Gary? Gary Smalls. Bare vent litt, jeg skal finne en skandling til. Ja. Nei, jeg skal på Google. Jeg finner aldri det. Vi skal fortsette på Gary Smalls, vi må bare laste ned masse maps og greier, så vi slipper å få error. Jeg kan ikke engelsk, så det er sånn.
Jeg slipper veldig mye engelsk. Du kan engelsk, men du forstår det ikke på engelsk. Jeg forstår det på engelsk, jeg kan ikke skrive det og sånt. Du kommer seg et år, da. Ja, men nei, jeg skjønner sikkert alt slags engelsk. Jeg skjønner alt som noen får snakke til meg, det skjønner jeg. Det er mest av ordet. Men sånn her, å lese det selv, eller skrive det, aldri. Eller si det ut, snakk. Not for me. Jeg kan bare gå på workshop på Steam. Heter det add-ons? Ja, det add-ons. Ja, jeg fant jo en sånn utrolig bra nettside der du kunne laste ned alt mulig. Du kan jo bare bruke workshop. Sånn. Oi, det var bare en video. Ok. Å, her er en plass. Beklager. Må ta et lite øyeblikk. Vi må bare prøve å finne ut av det som skjer. Det er sånn custom laget maps. Game mode. Nå skal jeg prøve. Hvor langt fant det han? Ok. Jeg tror jeg finner, ja. Nei. Jeg ønsker at hun hadde tommet data på høyens. Jeg lever sånn tastatur også. Kan jeg spille League of Legends eller Dota? Hvis jeg får til en Dota. What? Du kan laste ned Freddy, faktisk. Freddy? Five Nights at Freddy's. Det er skummelt. Ja, du kan laste ned til Garry's Mode. Ja, du kan laste ned til Garry's Mode. Ja. Har Gud sett hvem han spilte? Han Mark har spilt det. Ja, vet du. Og han venn også, eller... Otto, ja. Otto, The Lure, som mine lad og alt det der. Det er jo sensas. Men, det, sånn, det er ikke sånn helt likken som er litt virkelig-spillet, eller sånn. Vi kan være en... Ja, sier fra. Når du har funnet... Å, nå starter jeg. Ok, så sjekk hva du har funnet. Beklager at jeg går litt opp og ned. Jeg har funnet til... til CSS. Å faen, nå kommer det på Opera her. Og så må vi fjerne folk. Nei, det er jo lov til å laste ned her. Hørte du det? Det er lov. Jeg vet at det er lov å laste ned her. Ok, noen på laget, ok. Hvor det går? Så må vi også ha en... Det er sånn jeg skal la laste ned her, ja. Hæ? Not downloading, det er downloading som bare svart. Og så må vi ha... Sånn, ok. Så vi tar portal, eller skal vi ta... Team Fortress, mapsen. Alt sammen. Hva? Det tar ikke tid å laste ned. What the shit is this? Ja, det... Det er greit når du laster ned en, men det er forskjell på størrelsen. Åh, sånn ja. Ja, ja, så det er det samme, det du bestemmer. For kanskje du laster til tag i folk. Har du prøvd Guild Wars 2 forresten? Nei. Men folk sier det skulle være veldig bra. Jeg har ikke noe... Nei, jeg tror det er nok med at vi tar CSS-map, sant? Ok. Du har Dota, sant? Nei, Dota 2, ja, men jeg har ikke spillet mye av det. Ok. Men du skjønner deg på det, sant? Nei, jeg har bare spillet det en gang innom Fredrik. Du må åpne her. Oi, oi, nei. Og vente før jeg blir ferdig. Ja, bare du må åpne her, det er klart. Sånn, hvorfor skal jeg... Åja, sånn. Du må inn på der du har installert Steam. Så det er umulig, bare uten å gjøre... Oi, nei, jeg kommer til andre. Jeg skal andre prøve. Æsj. Jeg beklager, det skulle vi egentlig ha gjort først, og da skal jeg gå inn på... Hvor hen? Steam. Ja, hva er app Steam da? Steam app. Steam apps. Ja, og så command. Command. Garry's mode. Ja, men vi ser... Garry's mode. Plattform. Eller bin. Jeg prøver å finne det da. Nei, Garry's mode på nytt. Ok. Og så add-ons. Add-ons. Jeg har jo CSS-map, sant?
Er det sånn at jeg skal bare gå rett inn på CS-grenen? Nei, du skal bare rett inn på add-ons, og så skal vi se om... Ja, jeg skal se på hvordan maps ting ser ut. Skal jeg velge standardprogram eller åpne i Elite Unzip? Nei, du Unzip der inni. Ja, gjør det. Nå har jeg den inni der. Ja. Og da skal jeg gjøre hva da? Har du lagt det inn der? Ja, du skal kjøre noe mer. Bare lag det inn der. Åja, der. Bare legg det inn der? Ja, okay. Sånn. Det skal være det. Nå kan du prøve å starte på nytt, ja. Ja, det skal være det. Oi, oi. Jeg venter en time før du kommer inn på vår spil. Nei, jeg skal ikke spille det på. Ok. Disconnect, så jeg satt og venter. Åja, oh, beklager. Sånn, ja. Ja, det er litt lort. Det var ikke meningen på den måten. Nei, ikke spes. Skal vi prøve å gå inn på det, når du sier? Ja. Nei, slem nå. Slem? Du slukker om nå. Tuller. Skal jeg banke deg? Du vil ikke banke din lille bror. Smaker jo alt. Slik. Har du fått det ordnet sånn at du ser ut som Freddy nå? Freddy Krueger, hva da? Nei, som Freddy. Tror jeg feil med seg Freddy. Nei, jeg vet ikke hvordan jeg gjør det. Hvordan jeg gjør det? Jeg har ingen anelse. Er du inne på Adams? Ja. Nei, jeg har dessverre ingen anelse hvordan Maps. Kjøper, ja, butikk. Og der skal du ikke maps her. Ja, men jeg vet ikke, jeg får ikke opp noen ting her. Glem det, maps. Fetching list. Ikke for å si noe, men jeg har jævlig mange maps her. Ja, men det er det jo sånn som folk har laget. Ja, jeg ser det. Skal vi søke på Five Nights at Freddy's? Why not? Blant å søke. Akkurat. Okay. Nei. Top rated, kanskje går inn dit, kanskje går fra. Eller newest. Er det Minecraft? Ja, jeg ser det. Minecraft. Og er Minecraft mod? Hei, velkommen til streamen alle sammen. Når vi ser så prøver vi å finne ut av Garry's mod da. Vi ble veldig interessert i det her akkurat nå. Det er jækla artig. Propent. What? Propent. Propent. Ja, det var ekstremt artig. Jeg holdt på å døde flere ganger. Eller, jeg døde jo flere ganger. Du skulle jo fått med play der, altså. Du var styrkjøp, for eksempel, og spiller mot dem. Ja, det var det. Jeg vet, det er svarte... Når man har noen som spiller, for å være Garry's Mod. Jo! Hele vennerlista min kan spille Garry's Mod. For jeg sier det slik. Spør du gi med? Alex! Paste deg på, altså, hvem enn som har. Ja, så starter vi bare en server med... Det er bare folk dere kjenner. Nei, folk dere må snakke med. Han lille fyren etter hvert. Uff, han skal ha en datapenspelker. Ja, skal du skaffe meg en datapenspelker? Hjul hvis jeg... Hva har vi fant ut da? Hva? Jeg får prøve å finne opp Friends Uploads. Jeg må finne hvordan jeg skifter dude. Hvordan jeg skifter på duden. Prøv, vent litt. Vi prøver noe. For å se, kanskje du allerede har det. Start new game. Er det sånn open map, tenker du da? Sånn. Sånn. Noe sånn. Observer. Nei, her er vi norsk. Start game. Sånn, se om du finner meg. Spillmodus klart, trendy. Nei, faen heller. Se om du finner meg nå. Litt øyeblikk, jeg må prøve å ta det over til engelsk igjen, for det der var noe fucked up. Skal jeg se, finne den? La oss øge ned alle på annen. Og jeg kan ikke finne sånn. Hvordan finner jeg det? Gå tilbake til menyen. Og så... Find. Ja. Og så trykk det på local network. Der. Og så der. Sandbox. Skal du se. Så får vi se. Åh, det er sånn der. Det der er kult. I can retrieving server info. Er det bare nok, ja, det er bare nok i Torsk. Safiro, vi har det veldig bra. Det er en nasi på noen måte. Du må være med en dag, du også skal du være med å streame. Skal vi ha det artig. Hva i svart er det? Det er sinnssykt kule.
Ja, men det er ikke noe. Det er litt bra. Sprett. Sprett. Det sier sånn. Ding. Ja, bare få nett ut. Det er veldig kult. Han kommer ut igjen, tror jeg. Åh, nei. Der har du sjukka. Der har du det. Skyt han. Du har ikke skinn, Freddy. Nei, du var en gammel mann. Men hvordan fikser jeg det? Jeg vet ikke han unna. Åja. Kan du ikke det her for å hoppe? Jeg gjør det ikke. Jeg fikk ikke brukt han opp. Streamer ikke. Jo. Hvordan han gjorde det her? Det var... Ok, nå må jeg gå inn. Skru meg inn. Den her er dumt. Så du har skjedd på meg. Mister ikke våpe. Der har vi. Faen! Kan du ikke greppe han? Jeg skulle jo sprenges! Kan du ikke greppe det andre? Nei... Faen, hold seg en plass å putte glasset ditt. Hva da? Og bære folk opp? Nei, for vi kunne... Å, der har du! NPC? Nei, det er jo... Hvordan gjør du det? Åh! Hvor ser det ut? Se på han. Å, det gikk. Nei... Jeg ser ikke noe forskjell. Nei, jeg tror det var trøkk på han. Nei... Dame. Jeg må ikke noe bra. Tror du må dø, og så kan du gjøre det. Nei, det er fremdeles, men vi ikke streamer den, så sa jeg bare jo. Jo, vi streamer. Jeg flyg! Jeg vet ikke hvordan jeg flyg, men jeg flyg. Du er svensk, ja. Hæ? Nei, nei, Safiro er ikke svensk, han bare kødder med oss. Ja, ikke den der venn. Jo, det er venn. Å, Shrek, blir han... Weapons! What the hell? Hvordan må du gjøre det? Du må laste ned våpen til sjø og sånne greier. Gjør meg en gang. Little gun! Det må jeg installere! Hva heter den? Little. Hva er den der? Ja, den der! From Patrick. Ja! Ja, den må du laste ned. Gjør det nå. Ja. Der ja! Haha! Åh, nå kan du spåne ting. Jeg vet ikke. Åh, sånn du... Hvilken knapp er det? Q. Q, ja. Men hvordan får man ikke forskiftet man til personer? Det vet jeg. Oi. Ja, den skyter den der, da er det spredt, folk. Lite øyeblikk, jeg skal bare... Og skyter den. Du kan ikke skade den andre. Der, ja. Nei, du så det ikke. Nei, vent nå. Ta det rolig. Du kan drepe den. Nei, jeg kan dytte den. Sånn. Men hvorfor kan ikke dere drepe den andre? Jeg glemte hva jeg startet å si, hæ? Så jeg proffet nå. Dere er peaceful på, eller friends på en sånn ting-tang-greie. Det er jo kjedelig. Bono momento, der ja. Sitt da med det. Nei, jeg har lyst til. Du blir prøvd. Tom. Ta det der, man. Patrick. Du er veldig god i gulvet, vet du. Ok. Kom, fyre. Du kan ikke drepe han, Tore. Drite. Jeg blir liv, jeg kan fly. Velkommen til streamen. Jeg har fortsatt lyst til å enable. Hvordan ser det ut nå? Helt like. Det ser bare ut som han. Hva tror du på han? Hei! Jeg tror ikke han. Hvordan får jeg til å bruke våpene som er vel? Det er sånn. Du trøkker dobbeltklipp på det. Nei, ikke det! Det er min! Hvor er det? Jeg skal slå deg. Du er under bakken. Hvor er det? Der er det. Du var under bakken. Aha. Du kan ikke fly. Jeg tror du prøver. Ja, men jeg har lyst til å finne ut hvor jeg har andre gunner, eller jeg har lyst til å finne en little gun. Men
Men da må du få den inn først. Ja, jeg har gjort det. Jeg har jo... Slå deg bort. Hvor jeg har weapons, du? Fly. Sett han i noe luft, da. Ja. Fin. Skyt han. Jeg gir deg på. Hvordan er det sånn? Men... Slå han. Nei. Hvordan gjør du så står i ro? Nei, det er jeg som trener ut av på. Nei! Skulle jeg ringe deg? Sånn. Nei! Han inni meg. Du kan ikke bytte i går, ikke? Jeg kan ikke slå han deg her. Nei, fordi han er inni seg med ny, med ny, med ny, ja. Because you suck. Ta en app der. Jeg skal ikke... Finne videoen, så er det fisk. Sørg på Google hvordan du kan skifte. Google. Jeg skal fjerne deg. Nei, du må slippe han. Kan du ikke gå her? Ah! Sorry. Kan dere skrive i chatten om hvordan man forandrer personene? Slapp. Jeg skjønner det. Jo, du tyttet han litt, men ikke mye. Prøv å ta den sånn igjen. Nei. Det får bare ikke to ordet snart. Nei, det er min. Bitch. Prøv å slå meg. Okay. Du må ta den lenge ned. Nei. Det er min. Hva skjer? Herregud. Jeg føler på bygningen av deg. Nei, hvor er det fly, man? Dobbelt flip og space, ikke sant? Sånn. Hvorfor er svarte får jeg ikke til å skifte karakter? Han kan ha fly i bakken. Ingen klarer det. Nei, ingen klarer det. Der. Vent, ja. Hæ? V. Sånn. Prøv opp. Dobbelt, sånn. Du går inn i bygningen. Sånn, du. Nei, jeg believe, jeg kan finne deg. Gå opp bygningen, da finner du den der. Klassen. Bak der. Nei. Der. Robot. En robot. Kan du ikke bli ferdig den? Hvordan får du tak i tools og sånn der? Q. Du, prøv å slette den. Hvis det er en robot, tror jeg det er en robot. Sånn. Ja, du skal kanskje slå den sånn her, tror jeg. Det ser ut som en alien-greie. Det ser ut som en alien. Ja. Hvorfor har ikke jeg lille lille gun? Ja, det er en alien. En død alien, tar dere. Nei, det er ekkelt. Sånn at jeg ser det. Hvor er det, ja? Den var ekkelt hvis jeg funnet spørsmål. Men, dude. Hvorfor har ikke jeg spawn-liste? Hæ? Sånn. Får du ikke spawn, da? Nei, altså, jeg får ikke bytte av våpenene, skal jeg si. Velkommen til streamet, forresten. Ok, jeg synes ikke jeg kan gå en plass på denne stor spennet. Og så finner jeg ikke den lille gunnen min. Hva er det der? Folk? Ja. Men du kan ikke skade. Nei, jeg deployer jo Freddy's. Prøv å ordre du kan. Hæ? Prøv å prøve. Error. Ok, jeg glemte. Error. Nei. Ja, nei. Det er ikke det jeg skal gjøre. Nei, jeg tror jeg kan ta treppen der. Vi gjør noe direkt. Ja, det går ikke. Åh. Vent det her. Bare error går. Nei. Skal du være det borte? Det er så dumt det jeg er. Sånn.
Du da? Ikke gjør noe med han, ennå. Det der som er unge, på han. Ikke rør på han, ennå. Hva er det der? Jeg vet. Se på det. Oi! Jeg er glad jeg vil prøve å finne ut av det her. Det der er ekkelt. Jeg vil ikke ta det. Ja, men dude. Jeg kan ikke finne ut hvordan man lager, eller, ja. Utilities. I'm Superman with crossbow. You can't take me. I skal skyte deg, Bajan. You can't kill me, bitch. I'm Superman. What the hell? I'll ground you, bitch. Selfie-mester. Au, faen! Oi, faen! Skal du skjøpe han? Vent, nei! Faen, jeg skal skyte han! Ja, sorry, sånn. Du skyter opp, det går ikke. Der, skjønte du. Nei! Så flyttet du akkurat det jeg fikk skjønt. Sorry. Se hvordan hjelper. Strepp han. Nei, jeg skulle kaste han. Du har null andre. Down in the ground! Tom? Hva? Se bak der. Hvor? Der. Den flygende ting. Det er en flygende skvål! Det er kamera! Det er kamera! Hvor kamera? Det er kamera oppe! Ta bilde! Drown, bitch! Drown! Ah! Shit! Som nettet. Da fuck! Hæ? Sjekk! Jeg tar den der ute der. Hva er det du kan? Du kan ikke ta noe ut av det. Nei. Det er USB. Nei, det er USB. Ja, de slåss. Gunsh. Jeg kobler inn i det. Nei. Hva sånn det er? Det er en gaming headset. Vi flytter det inn i et hus. Ok. Lalalalalalala. Inn i det. Tom, flinkfisk. Åh, Tom. Men, hæ? Sjekk på han. Nei! Hva spåner du sånn? Jeg vet ikke om jeg kommer å spåne noe som helst. NPCs. Father Gregory. Se her borte. What the hell? Og du bytte en ny fyr. Det er en ny fyr. Nei, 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 det er Father Gregory. Åja, åja. What the hell? Du spånte, ja. Ble jeg kicka? Nei. Garismo, dotter ned. What? Åh, oh, det er masse for den der. Oi. Han kastet noe på meg. Ja, det er en... Nei, det er... Monster-greier. Helvete. Det går rett til han... Tom! Han blir respawnet. Så han blir høyre. Ja, han blir jævlig satt. Han går inn i hånden der. Han er veldig veldig. Han er veldig veldig. Nei, ikke kommer til meg. Lille, lille. Jeg er langt unna. Nei, nei, du, vi må finne hvordan fanken vi forandrer oss. Ja. Kan du finne ut av det, for at jeg vil ikke
putte om også litt siden om fangskolen. Ja, men ja. Hvorfor ikke på det? Det der må... Så bare finner han den siste runden. Skjøt! Denne Hydra-tingen her borte, hva faen er det for noe? Hæ? Jeg høyte! Åja, det er den tingen han spalte, den ene ting greier til å dø. Han ser ut som en jævlig stor facehugger. Hæ? Åh, jeg roter ikke sånn. Hæ? Jeg kan ikke rope deg. Kjedelig. Du vil lag, ser ut sånn. Nei. Arrow, arrow. Hvordan fjerner jeg ragdolls? Google.no Kontekstmenu, ok? Hva er det? Åh, jeg setter det. Åh, åh. Skal jeg vente? Hva? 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 Skal jeg vente? Nei! Nå sa jeg det. Du kjør den, du. Nå er det først kjøren. Hva kjører den? Kjøper litt vant i den. Hva? Hva kjører den? I'll drive that shit over! Nei, jeg skal flippe han over. Jeg skal se om jeg får til. Bitch! Han flippet. Hva så? Det er meningen vi skal flere. Nei, fuck you! Yes, please! Sing up! Nei! Hva er det for ut? Har du datt ut av? Nei, jeg har fått. Ok. Jeg synes jeg tenker på det her. Min død. Ja, det var items. Hva faen er det her for noe? Det er en granat, kanskje. Prøv å hile langt opp. Heal opp. Nei! Hva faen? Det skjer ikke noe. Kjedelig. Du la veldig lett. Ja, det er en. Du har spånet noe. Jeg tror det er på tegnet. Nei. Jo, det er på tegnet. Granater. Ingen er sprengt igjen. Med bones. Ja. Bad boss. Mest populære gratis spill. Gitaks. Velkommen til streamen, folkens. Nei. Du prøver å bygge noe. Hvordan sveiser du? Jeg vet ikke. Du har jo tull. Eller har du tull igjen? Hvor? Her. Jeg spørs om jeg har den. Så du ikke tøy deg, sånn der. Nei! Du kan ikke ha sett... Nei, ser du? Jeg skal prøve å sette før. Åja, du har... Du klarte det der. Han er ferdig med sånn der. Nei. Prøv å kjøpe bil. Prøv å sette deg. Vent, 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 vent. Ikke kjør. Vent. Sånn. Og... Sånn. I'm like an owl. Hvordan fjerner man døde? Ok. Ah! Hvordan var det man frisa det? Far Chronicle, det er... Du, høyreklikker. Kjeg. Nei, du er kjent meg. Skal gå. Hva er den jævla kraft, forresten? Akkurat. Jo, jeg tror det er våpen som jeg prøvde å spawne. Hva da? Error. Han vil ikke sette opp på det. Spawnskap. Så står jeg. Du sa spawnskap? Ja. Ok, det er ikke noe å gjøre på den. Nei. Oh. Han stikker jo med alle tingene mine. Nei. Hvis du ikke vet, så kan jeg ikke slå. Jeg tenkte å se rus igjen der, og så synger jeg. Hvem skulle
Hva er det artikken vi gjør? Ingen vet. Jeg vet. Jo, det tror du igjen. Litt stemmen. Spåner folk. Oi! Det er svart igjen. Det er svart igjen. Jeg vet det, det går ikke noe. Ha! Bitch, please! Hvorfor kan jeg ikke bruke gravity gun? Du skal bruke gravity gun, ikke den er for noe bra. Nei. Gravity. Du tar fede av ting. Eller du kan skyte inn i lufta. Du kan skyte... Skyte typ av monster, eller noe sånt. Det var ikke noe bra. Det var ikke noe bra å ta tak i. Jeg har lyst på en little, little gun. Det er ikke noe bra å ta tak i. Du burde ikke ha på pris for en sånn, fordi det må være artig. Men jeg prøver å finne en rakett. Prøv å spåne fram en rakett. Prøv å finne noe sånt. Kjedel. Tore. Ja, spåne fram en rakett, rakett. Ja, weapons. Ja, granater der. Prøv noe annet, jeg tror noe annet weapons. Ja. Ja. Hva er det? Sånn. Det er noe jeg ikke går så fort da. Hva er det? Det er så kjøpt båt. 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 Nei, faen. Jeg vet ikke hva det er. Jeg kom til streamen. Hva er det du har? Akkurat. Prøv å spawn et monster i havet, sånn en Loch Ness monster, faen skal. Det har vært awesome. Det eneste jeg kan finne av monster er... test den på seg. Det vil si hjertelig å teste. Du kjører for meg. Jeg vet det, det er sånn en... dårlig watercraft. Test den på seg. Vi har satt seg så skikkelig. Kjører du rett igjen da? Tror du det er min av? Ja. Nå må jeg se om jeg må hoppe, eller? Ser du? Se, se nå, se nå, se nå. Tom? Hva? Jeg må se! Skyt han! Skyt han! Sitt fast i Tom. Han er litt veldig. Hæ? Hvor er han? Der borte med han. Error. Pyss! Gjør det der, ja! Hæ? Svøm! Svøm! Hvordan ser man en third person? Jeg tror du kan. Jo, du kan, men... Hvordan, hvordan, hvordan? F5 kanskje, jeg vet ikke. Nei, F5 er en tillegg.